Solli, Huseklepp. Ah, drar seg fint løs. Åh, se på den, Nils Johan! Se på den! Det er jo en fantastisk scoring av Erik Huseklepp! Ja, den er verdt alle inngangspengene alene, og dere kan kjøre dere som sitter bak spakene på kameraføring her. Dere kan kjøre den i reprise på reprise på reprise. Vi tåler å se det 10, 15, 20 ganger. Det der er toppklasse. Hadde du hatt kragen på drakta, Huseklepp, så kunne du bare brette den opp. Den har jeg ikke sett siden Kanto nå. Nei, se først den touchen, hvordan han frivender seg, hvordan han vender bort landslags Bekk Høyland. Så kipper den over landslagskeeper Knudsen. Det går ikke an å gjøre det bedre, uansett om du spiller fotball. I Manchester United, Barcelona, Real Madrid. Huseklepp, du melder deg klar for La Liga. Oi, hvilken gol av Huseklepp nummer 6 for sesongen. Og hvilke steg han har tatt på kort tid, bronsespissen.